Første episode i serien Kosmos, A Spacetime Odyssey, holder vaden lovet. Første episode ga oss en rask gjennomgang av hva som har skjedd fra tidens morgen til i dag, hvor vi akkurat nå opplever en brøkdel av det siste sekundet i den totale kosmiske året. Ser virkelig frem til fortsettelsen.